Heisan godt folk. Jeg heter Jarle Soli. Jeg bor i Troms fylke, og jeg skal stille til valg for Alliansen. Jeg skal tillate meg å dele noen politiske tanker med dere, for jeg blir så forbannet. Ja, jeg blir så forbannet på våre arrogante politikere som har tatt seg til rette som herskere over Norge, i stedet for å være folkets tjenere. Dette er i strid med både folkeviljen og grunnloven. Vi har en islamsk invasjon vedtatt av Stortinget mot over 90% av befolkningen. Vi er medlem av Schengen, også det imot over 90% av befolkningens ønske. Og vi er medlem av EØS, som over 60% av befolkningen er imot, ifølge målinger. Alle disse sakene er også klart i strid med Norges grunnlov, paragraf nummer 1. I tillegg så har vi CO2-bedrageriet, bompengebedraget, ran av Kyst-Norge på vegne av storkapitalen, og vi har salg av norske grunnverdier, til og med vannkraftverk selges til utenlandsk kapital. Det er et vannstyre så grovt at de ansvarlige burde sperres inne. De har galant glemt at Norge ifølge grunnlovens paragraf nummer 49 skal være et representativt demokrati. Det betyr at Stortinget skal representere befolkningen. Det utvalget av saker som jeg her har skissert viser med all tydelighet at Stortinget ikke lenger er representativt for befolkningen og heller ikke demokratisk. Egentlig så har Stortinget på denne måten forkastet grunnlaget for sin egen eksistens som styringsorgan for Norge. Selvsagt finnes det tusenvis av andre viktige eksempler på vannstyret, men dette utvalget får nå holde for denne gang. Som første kandidat for Alliansen i Troms har jeg nå fått muligheter til å kjempe imot galskapen. Det skal bli valgkamp, det skal bli annonsering, og det skal bli debatter. Bli med oss og si fra til Roma. Vi har fått nok av deres arroganse og maktmisbruk. Vi i Alliansen skal stå på folkets side imot PK-eliten. God valgkamp!